Shalom. Guds fred til dere alle sammen. Det er fint å komme til Lyngdal igjen og besøke dere her på Å bedehus. Jeg forstår at her i Lyngdal så har dere et uttrykk ikke normal og normal. Stemmer det? Ikke normal og normal. Så i går var jeg ikke normal, men i dag er jeg normal. Så mens dere hadde møte her på bedehus i går, så lå jeg med høy feber og i smerte i senga bort hos Helge Foss. Så jeg må jo si jeg var imponert over Sigbjørn, som kunne tale på en times varsel. Da er man rede i tide og utide. Og så opplevde jeg også noe annet fint i Lyngdal i dag, så jeg var innom apoteket en tur, og der var en kar like før meg. En eldre mann som var så takknemlig for den hjelpen han fikk på apoteket, så han sa til hun ekspeditrisen «Halleluja» tre ganger. Hvor ellers i landet hører vi tre ganger «Halleluja» på apoteket? Men det skjedde altså i Lyngdal. Så vi er vel på hellig grunn. Ja, så blir det jo litt å bite i etterpå. Når det kommer ned i underetasjen, så har jeg med en brosjyre om bevegelsen Ord og Israel. Kan dere titte på den? Kan dere gjerne tegne dere som medlem også, støtte oss på den måten? Så har jeg med bladet vårt, og det er blitt utvidet, så det er fire sider ekstra fast nå. Og så har jeg med boka som jeg har skrevet om profetordet. Koster 80 kroner stykket. Fint å høre dere Randesund-kameratene også. Emnet vårt i kveld, det er «Hvem skal arve Israels land?» Og da skal jeg lese noen spredte vers fra Salme 37 av David. Du som har Bibel med, slår gjerne opp der i Salme 37. Og vi begynner med det niende verset. For de som gjør ondt skal utryddes, men de som venter på Herren skal arve landet. Vers 11. Men de nedbøyde skal arve landet og glede seg over rik fred. Vers 22. Fordi Herren velsigner skal arve landet, men de han forbanner skal utryddes. Vers 29. De rettferdige skal arve landet og få bo i det for evig. Og vers 34. Vent på Herren og ta vare på hans vei. Så skal han opphøye deg til å arve landet. Du skal se at de ugudelige blir utryddet. Han skrev jo mange salmer, David. Han var ikke bare hyrde. Han var ikke bare konge. Men han var også poet, og han var profet. Og det poetiske og det profetiske går over i hverandre i denne salmen 37. Og gjentatte ganger, la dere merke til, det står om landet i denne salmen. Og det er ikke et hvilket som helst land, men her er det tale om Eretz Israel. Israels land. Dette som David fikk gleden av å være konge over i hele 40 år. 30 år gammel så ble han konge. Første tiden så regjerte han i Hebron over Juda. Og det var i 7 år og 6 måneder. Og siden så regjerte han over hele Israel og Juda i 33 år i Jerusalem.
Og dette landet, det vet vi, det ligger ikke hvor som helst. Det ligger ikke langt oppe i nord, sånn som Norge ligger. Det ligger ikke langt nede i sør, eller borti vesten, eller borti østen. Men dette landet, Eretz Israel, det ligger midt på kloden. Det ligger i sentrum av Tellus, der hvor du og jeg får være. Der hvor Gud har satt menneskenes barn. Hans bolig er i himmelen, men jorden har han gitt til menneskenes barn, og jorden har en navle, akkurat som kroppen din har en navle, et midtpunkt. Og midtpunktet, det er nettopp Jerusalem, der hvor kong David fikk regjere. Og når Gud skulle planlegge historien, for Gud han er historiens Gud, så tok han utgangspunkt faktisk i dette folket. Han hadde planer om å opprette sitt rike ifra dette utvalgte folket Israel. Derfor skal du legge merke til, han sier noe underlig Moses. Når han i en alder av 120 år kommer med avskedssangen sin, så sier han at da den høyeste skulle gi folkene arv, og da han skulle sette grenser for de ulike folk, så gjorde han det etter tallet på Israels sønner, står det. Hvor mange var det av Israel som kom fra Kanaan og ned til Egypt i sin tid? Jo, det var 70 israelitter. Og hvis du går til første Mosebok kapittel 10, og du hører om de første folkeslag i denne verden som Herren delte og satte grenser imellom, så er det nettopp 70 folkeslag som du møter i første Mosebok kapittel 10. Men så sier Moses, det er Jakob som er hans arvedel. Han bryr seg om alle folk, og han har satt grenser mellom folkene, men det er noe spesielt for Gud med det landet som ligger midt på jorden. Gud eier jo alt her nede. Han eier himmelen, han eier jorden, han har jo skapt alt sammen, men det er noe her nede som er hans spesielle eiendom, og det er Israels land. Har du sett i Bibelen? Det står svart på hvitt. Det står i 3. Mosebok kapittel 25 og vers 23, «Meg hører landet til», sier Herren. Da er ikke snakk om Norge, Sverige, Danmark, USA, Kina, Russland, det er ikke snakk om de landene, men det er snakk om det landene som er hans spesielle åpenbaringssted her i denne verden. Det er hans spesielle eiendom. Og det var dette landet som han ba Abraham om å dra til en dag. Han bodde jo borte i Ur i Kaldea. Han bodde i de strøkene vi kaller for Irak i våre dager. Der bodde Abraham, som fikk det nye navnet etter hvert Abraham. Du skal dra bort fra landet ditt. Du skal dra bort fra slekta di. Du skal dra bort fra din fars hus. Og så skal du gå til det landet som jeg vil vise deg, sa Herren. Han satte seg i bevegelse. Han kom ikke til dette løfteslandet med en gang. Han kom ikke først til Kanaan, han kom først til Karan, han kom til grenselandet. Og der ble han en tid, men når han endelig kom til løfteslandet, det første stedet Abraham var på, det var Mores Terebintelund i Sikhem. Og den byen fikk jo siden navnet Sykar, og den heter i dag Nablus. Det var der Abraham var aller først, og kananerne bodde den gangen i landet. Men så kommer Gud til Abraham der og sier, «Din ett vil jeg gi dette landet.» Så løfteslandet,
Det er Guds land som er gitt til gave til Guds folk. Og det har Gud gjort i sin suverenitet. Det er ikke fordi han ikke bryr seg om andre folk, men Gud ville gjennomføre sin frelsesplan på den måten. Derfor gjorde han det sånn. Han spurte ikke deg og meg til råds hvordan han skulle gå frem, men han gjorde det på sin egen måte. Og så ga han det utvalgte folket dette utvalgte landet Israel. Så både land og folk bærer samme navn. Men Abraham, han får jo beskjed om at etterkommerne hans kommer ikke til å innta landet med det første. Dere skal bo som fremmede i et land som ikke er deres. Så Gud forutsier altså oppholdet i Egypt. Så det var først fire generasjoner etter Abraham at de fikk lov til å innta løfteslandet skritt for skritt. Og det er jo beskrevet i Josvas bok. Og det tok 25 år å innta dette løfteslandet. På Davids tid så utvider landet stadig sine grenser. Og det opplevde en storhetstid. Det var så omfattende på kong Davids tid at det strakte seg ifra Egypt i sør til øvre Eufrat. Så stort var Israel i de dager. Og så taler David profetisk her at det kommer dager, det kommer tider hvor denne storhetstiden skal komme tilbake til Israel. For det har jo ikke vært en veldig storhetstid etter kong David og Salomo. Det har gått utfor bakke. Og Bibelen taler om Davids falne hytte. Tidligere talte den om Davids hus. Det er forskjell på et hus og ei hytte. Og når hytta er brutt ned også, så trenger hytta gjenreising. Og det er det David varsler her. Han skal gjenreise riket for Israel. Han skal gjenreise Davids falne hytte. Og så beskriver han i denne salme 37 hvem som skal få del i denne gjenreisingen. Og det er de som skal arve landet. De skal ikke bare komme til landet, men de skal få bli værende i landet. De skal arve landet. Dette uttrykket går igjen og igjen her. Hva var det jeg leste? Vent på Herren og ta vare på hans vei, så skal han opphøye deg til å arve landet. Du skal se at de ugudelige blir utryddet. Så David varsler altså her, det kommer til å bli et skille innad i Israel. Vi vet det er et skille blant hedningefolkene. Vi leser i Nytestamentet, det kommer en dag da Jesus skal dele hedningene i to grupper, en på høyre og en på venstre side. Det er skille blant hedningefolkene. Det er skille i Norge mellom frelste og ufrelste, mellom dem som er innenfor og dem som er utenfor. Og det har alltid vært et skille i Israel også, på de rettferdige og de urettferdige. Sånn var det på Mosetid. Sånn var det på Davids tid, og sånn blir det også i endens tid, varsler profetordet. En som så dette her, det var Esekiel. Du kan lese om det i kapittel 20 hos den profeten. Der står det at i endens tid så vil Herren bruke hyrdestaven, og så vil han føre dem inn i paktens bånd. Han vil så gjerne føre Israels folke inn i den nye pakt, den som du og jeg har kommet inn i. De var i Sinai-pakten, men mange av dem har ikke opplevd Golgata-pakten, men de som lar seg lede av Herren, de føres inn i paktens bånd i endens tid. Men så sier Esekiel, de gjenstridige, og de som er falt fra meg, de vil jeg skille ut, og de skal ikke komme til Israels land. Så det vil bli forskjell.
på de ugudelige og de rettferdige. Malaki taler også om dette siste profeten vi har i Det gamle testamentet. Da skal dere igjen se forskjell på den som tjener Herren og den som ikke tjener Herren. Det vil bli forskjell i Israel. Vi ser det så tydelig i Jesu forkynnelse. Han møtte ulike typer mennesker når han vandret her nede. Og en dag så sier han til dem, «Jeg vet at dere er av Abrahams ett. Jeg vet at Abraham er stamfaren deres. Men var dere Abrahams barn, da gjorde dere Abrahams gjerninger.» Det er forskjell på å være Abrahams ett og Abrahams barn. Det er forskjell på bare å være omskåret på kroppen, og det også å være omskåret på hjertet. Og det er de som er omskåret av jødene, både på kroppen og på hjertet, det er de som har løftet om å arve landet og bli værende i landet. Det står svart på hvitt her i Salme 37. De rettferdige skal arve landet og få bo i det for evig. Du er ikke kristen fordi du bor i Norge, vet du. Du er ikke en bil fordi du er født i en garasje. Neida, det er ikke noe automatikk i disse tingene her. Og du tilhører ikke Gud uten videre fordi du er jøde heller. Det var jo den misforståelsen mange levde i når døperen Johannes virket. De kom ut i Jordan. Og så sa døperen, han hadde åndelig teft, han sa, «Si ikke at dere har Abraham til far, for jeg kan oppvekke barn for Abraham av disse stenene. Omvend dere da.» Jødene må omvende seg. Nordmennene må omvende seg. Det er ikke noe automatikk å komme inn i Guds rike. Vi må fødes på ny, sier Bibelen. Det må skje et verk av Gud. Og de som opplever dette verk av Gud, de skal arve landet, og de skal få bo der til evig tid. Det tales faktisk mye om disse tingene i Bibelen. Det tales mye om resten. Kvarlevan, som det heter på svensk. Det skal bli noen tilbake av Israel. Profeten Jesaja sier, det er en rest som skal omvende seg til Herren den veldige. Om folket er som havets sand, så er det bare en rest som skal omvende seg. Og sånn var det jo også når de var borte i Babylon. De var jo bortført der i 70 år, men det var bare 50 000 som kom tilbake fra Babylon. Da Kyros kom med befalingen, nå kan dere vende tilbake til Jerusalem, nå kan dere foreta gjenreisingen av byen og tempelet. Det var bare de som hadde fått sin ånd vakt av Gud. Og den resten bestod av de som bodde i sør. Det var hovedsakelig Juda og Benjamin. Sånn blir det i endens tid også. Det er en rest av Israel som kommer til å overleve den store trengsel. Men da er ikke bare de to stammene representert. Da er alle 12 stammene representert. Og det er derfor Paulus sier i Romebrevet, hele Israel skal bli frelst. Hva menes med det? Hele Israel, det står ikke alle jøder, men det står hele Israel skal bli frelst. Det betyr hele den gjenlevende delen av folket som er der når Jesus kommer til Oljeberget, de skal oppleve frelse. Det ser vi også av profeten Zakaria. Hvis du slår opp der i det 8. kapittel, så står det at de som blir tilbake av dette folket, de skal få eie alt dette. Det er noen som blir tilbake. Det er noen som overlever trengselstiden. Det er en rest av Israel. Og de skal rope når han kommer med himmelens skyer. Baruch haba beshem Adonai.
Velsignet være han som kommer i Herrens navn. De er omskåret, ikke bare på kroppen, men de er også omskåret på hjertet. Og så får de lov til å arve landet. Det er rikets tid som beskrives her. Israel er ikke i denne posisjonen som beskrives her i Salme 37 ennå. Men det skal skje saker og ting nede i Midtøsten. Og blant annet så skal det skje som Jesaja sier til Gud. Du flytter landets grenser langt ut. Israel skal bli mye større enn det er i dag. Skjøte Abraham fikk i sin tid at det skulle være fra Egypts elv til den store flod, floden Fratt. Det skal gå i bokstavlig oppfyllelse. Men det skjer i rikets tid. Det skjer ikke ved forhandlingsbordet. Det skjer ikke gjennom FN, men det skjer ved at Herren, han strekker landets grenser langt ut. Og det er jo da Jesaja også sier, du skal se et vidstrakt land. Det er ikke så vidstrakt akkurat i dag, vi som har vært i Israel mange ganger, vi vet, det er ikke så veldig vidstrakt i dag, men de skal se et vidstrakt land en dag. For løftene kan ikke svikte. Nei, de står evig fast. Men løftene, venner, dem får vi alltid del i ved tro. Den som tror, han blir velsignet med den troen av Abraham. For de har ikke bare omskjærelsen, men de følger også i fotsporene av den tro som Abraham hadde. Så skal det være håp for jødene, akkurat som det er håp for oss nordmenn. Så må man bli messianske. Man må bli troende. Det er ikke noe annen vei til velsignelsen enn det. Det er ingen som har en snarvei til herligheten. Det skjer ved tro. Så beskriver også Bibelen hvordan tolvstammefolket, det frelste tolvstammefolket, skal få hver sin del i løfteslandet i rikets tid. Du kan lese om det i Esekiel kapittel 48. Der står det at 7 stammer skal være plassert i nord. 5 stammer skal være plassert i sør. Og mellom disse i nord og i sør, så skal det være et område hvor Herrens helligdom er reist, og hvor prestene og levittene har sitt område. Det kalles i Bibelen for de helliges leir. Det blir noe spesielt med Israel i rikets tid. De blir gjenreist. Han gjenreiser dem. Han fjerner alle revner. Han fjerner alt det som har ødelagt dem gjennom historien. Han bygger dem opp igjen, slik han har lovt gjennom profeten Amos. Men så skal vi legge merke til at det er ikke bare plass til Israels folk i løfteslandet under rikets tid. Hvis du leser i Esekiel kapittel 47, så står det at de fremmede som har bodd i landet, og som har fått barn der i landet, de skal regnes blant de innfødte i Israels land. Ser du hvor generøs Herren er? Han har plass til noen av enhver, han. Så de som har vært der, og som tror på Herren, de skal få lov til å arve landet, de også. Vår arv er ikke av en jordisk karakter. Vår arv er av en himmelsk karakter. Vi har fått en uvisnelig arv, en uforgjengelig arv. Vi har fått en arv som er gjemt i himlene, venner. Det er løftet for Guds menighet, men når det gjelder Israel, som folk,
så er det løfte om å arve landet, som det står om her. Men det er de saktmodige. Husker du Jesus i bergprekene? Det er dessverre oversatt sånn i norske bibler. Salige er de saktmodige, for de skal arve jorden. Nå står det i denne, salige er de nedbøyde, for de skal arve jorden. Men i bergprekenen så siterer Jesus fra salme 37. Det er ikke snakk om jorden, det er snakk om landet. Det er snakk om et spesielt løfte til de som er jøder, ikke bare rent kroppslig, men også jøder i hjertet. De skal bli boende i dette landet. Og det skal bli et annerledes land enn det er i dag. Vet du at Jerusalem, det skal bli høyere enn det er i dag? Det skal revne der nede. Oljeberget skal revne tvers over. Og så skal denne byen, den skal trone høyt, står det i profeten Zakaria. Så skal det strømme noe ut ifra den byen, levende vann som en dobbeltbekk. Og den ene delen av dobbeltbekken skal gå østover mot Salthavet, Dødehavet. Den andre delen skal gå vestover mot Middelhavet. Det blir andre forhold. Og sør for Jerusalem skal det bli ei slette, står det. Fra Geba til Rimmon skal det bli ei slette. Det blir miljøendring. Det er ikke miljøbevegelsen som skal sørge for miljøendringen, men det er Herren selv. Så de skal fiske i en geddi, de skal kaste garn i Dødehavet, og de skal sprelle fisk der nede under rikets tid. Det blir store forandringer. Det blir ingen vannmangel sånn som det er i dag. Det har vært lite vann i Genesaretsjøen nå i mange år. Du ser det tydelig når du kommer dit. Hva sier profeten Joel, han som taler om nåderegnet som skal falle, åndsutgytelsen i de siste dager, så taler han videre om at alle bekker i Juda skal være fulle av vann. Jeg skal si at det skal bli en fruktbar tid. Det skal ikke være noe manglende i Israel. Det skal ikke være fattigdomsproblemer. Det har vært demonstrasjoner der i det siste. Folk har ikke bolig. Det er uro også i Israel, sånn som det er uro i mange andre land rundt Israel. Men det skal bli slutt med uroen. De skal ikke lenger høre om vold i landet, ikke om hærfang, ikke om ødeleggelse. Det skal bli en rik fred. Hele landet skal ånde av fred, fordi fredsfyrsten er kommet. Det er jo det som er løsningen for Israel, det er fredsfyrsten. Det er det som er løsningen for deg og meg også. Og når vi slipper den fredsfyrsten til, da blir det fruktbart på alle områder altså. Så dager kommer, sier Herren, da den som pløyer skal nå igjen den som sår ut seden, og den som tråkker vindruene, han skal nå igjen de som har gjort det nødvendige. Det blir andre tider. Det blir et gjenfødt folk i et gjenfødt land. Det blir en rik arv for Israel. Halleluja. Herre, jeg priser deg at løftene, de kan ikke svikte. Nei, de står evig fast. Jesus, hvert ord har beseglet den gang hans hjerte brast. Takk at du har ikke glemt løftene til Israel, men du vil stadfeste disse løftene. For du er blitt en tjener for de omskårne, Jesus. Akkurat som du er blitt en tjener for oss uomskårne. Jeg priser deg, jeg lover deg. Amen.